I dag skal jeg lage en byggrynssalat med kylling, og dette er veldig enkelt og utrolig godt. Start med å koke opp 1 liter med kyllingkraft før du tilsetter byggrynet. Dette skal koke i 20 minutter. Sil av og bland inn grønnsakene. Hell på olivenolje og smak til med salt og pepper. Så er det egentlig bare å anrette. Legg på byggrynssalaten, avslutt med kyllingen og gjerne noen friske urter. Lykke til!